5 Køl Dean utvendig for 7 Ismaho, par lengder til 8 Jackie. 16-5 var farten. Inn mot den siste svingen med 3 Shake It Off i teten, har en lengde ned til nummer 1 Wildest Dreams. Rygg på lederen 5 Køl D. Deretter følger 7 Ismaho Jackie. I utgangen av siste sving med nummer 3 Shake It Off i teten, Shake It Off utfordres av nummer 1 Wildest Dreams. Der forsvant 5 Køl D. 3 Shake It Off, men legg det ned til 1 Wildest Dreams. Shake It Off har 2 lengder og er på vei mot seier her nå. Nummer 3 Shake It Off sammen med Dag Svein Ungdalen, sikkert foran 1 Wildest Dreams. Tredje til nummer 7 Ismaho.